dag så har jeg endelig fått litt Battlefield 4 gameplay fra PlayStation 4 til dere. Og det jeg måtte gjøre var å laste opp en video via PlayStation Network til Facebook. Og så laste den ned igjen derfra, og det var ganske tidskrevende. Det tok 6 timer å laste opp videoen, fordi den var ganske stor, og var 800 megabyte eller noe sånt, tror jeg. Men så tok det litt tid å laste ned, ikke så mye, men nå har jeg i hvert fall gameplay til dere. Det er den beste kvaliteten som dere ser, men det er fordi den da er komprimert av Facebook og bla bla bla. Men når den godtar Elgato til å filme, så blir det bedre. Så det får vi glede oss til. Og jeg håper dere koser dere med det gameplayet her. Det gjør i hvert fall jeg. Det er utrolig vakkert for å virke nerdete. Så dere får kose dere med gameplay. Jeg kommer til å la det rulle og gå. Det er 13 minutter og 30 sekunder, så dere får bare kose dere med det. Jeg skal ikke klippe vekk noe eller redigere noe, så ja, jeg prøvde å vise dere så mye som mulig av detaljer og bla bla bla, men etter hvert så kommer dere for eksempel til å se solstråler gjennom trær, og ja, de har i hvert fall lagt mye arbeid i gameplay, veldig mye arbeid i gameplay denne gangen, så jeg håper dere setter en like, og ja, vi snakkes en annen gang. Ha det bra!
Hostile tank! Spotted a hostile tank!
chopper. Enemy drone spotted. Shoot it down. I have eyes on a hostile sniper west of your location. Objective Charlie has been neutralized. Helicopter!